pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til nok en episode av podcasten Pedagogisk intelligens i undervisning og skole. Dagens episode, den har vi kalt kunstig intelligens som løsning på eksisterende pedagogiske utfordringer. Og Odin og jeg, vi har vært så heldige å få besøk av Tobias Staaby i dagens episode. Tobias, kan ikke du fortelle litt om deg selv? Jo, det skal jeg. Tusen takk for at jeg får være med. Kjekt å være med. Litt om meg, jeg lærer i videregående skole. Jeg har studert ved Universitetet i Bergen, der jeg har tatt nordisk og historie- og religionsvitenskap. Universitetet underviser på Norge videregående skole, det har jeg gjort siden 2012, blir det vel, ish. Underviser i historie, norsk, samfunnskunnskap og religion. Og har nylig levert en doktoravhandling om digitale spill og læring i videregående skole. Som i hvert fall når denne podcasten spilles inn, inne til vurdering hos komiteen. Så går og tripper litt og venter på dommen. Ja, transplantert sørlending. Bodde i Bergen siden starten av studietida, men egentlig fra Flekkefjord. Lenge sør i landet. Ja, og det som er grunnen til at vi har invitert deg her, er jo ikke fordi du har levert oppgave innenfor spillpedagogikk, men vi kan bare røpe også at Tobias og meg kjenner jo hverandre fra før. Vi er jo kjente spillpedagoger, eller vi kjenner hverandre godt som det, og vi har jo gjort mye rart sammen, men i dag så møtes vi liksom på andre siden også i forhold til KI i bruk i skolen. Fordi, Tobias, i tillegg til å være lærer der borte på Nordahl Grieg videregående skole, har fått et ansvar i forbindelse med et DECOM-prosjekt, altså den statens satsing på den desentraliserte kompetansehevingen i skole, og der er det en satsing i grunnskole, der er satsing i videregående skole, og jeg må bare huske rett at i videregående så heter det DECOM-S til dere vel som jobber der. Og det har dere på Nordahl Grieg startet et spennende prosjekt som du, og kanskje en annen lærer også, har blitt ansvarlige for. Og det tar jo da litt utgangspunkt i den titelen vi hadde, altså KI som løsning på eksisterende pedagogiske utfordringer. Og jeg har egentlig bare lyst til å slenge ballen på nytt til deg, Tobias. Beskriv hva oppgave dere har på en måte fått i dette DECOM-prosjektet. Hva det handler om, og hvordan dere løser denne utfordringen som jo titlen på podcasten indikerer. Ja, altså for å si sånn, hvis i den grad det fortsatt er uopptråkket stier når det gjelder spill og læring, så er jo hele kattskogen fullstendig uopptråkket, i hvert fall delvis når det gjelder bruken av kunstig intelligens i skolen. Men jo, Nordahl Grieg videregående skole, ledelsen for en tid tilbake sendt inn en søknad til, det er vel fylkeskommunen som behandler sånne søknader for videregående skole, om å få midler til et sånt DECOM-S-prosjekt. Egentlig så var midlene delt ut, men søknaden, de likte jo tydeligvis søknaden såpass godt at de innvilget den, og i den så lå det da 40% av et årsverk, som da jeg og en kollega har fått delt i 2020. Så ja, så, og den bestillingen var egentlig tålig brei. Det skulle være delvis forskningsbasert, og skulle handle om praktisk bruk av, i første omgang språkmodeller, men det var en KI i skolen. Så rundt skolestarten så fikk jeg og han kollegaen min, Joakim Laberg, som er medieelever, vi fikk egentlig ganske sånn åpen, sånn blankofullmakt holdt på seg til å gjøre det vi synes var virkende nødvendig. Og litt inspirert av et av hovedfunnene i doktorgraden min, som er at hvis lærere skal bli kyndige spillpedagoger, hvis de skal klare å bruke spill i skolen på en formålstjenlig måte, så må de kunne se det som en naturlig utvikling eller forlengelse av måten de allerede underviser i fagene sine på. Så der, hvis kollegaene akkurat som ikke er så bevandret i KI-ens verden, skulle bli liksom noenlunde kyndige i bruken av KI i skolen, så tenkte vi at det var der vi skulle begynne, liksom møte lærerne litt der de var. Og derfor det er fokuset på eksisterende utfordringer og problemer. Hva slags utfordringer er der i klasserommet, både fagdidaktisk, sosialpedagogisk og så videre, finnes der fra før, og på hvilken måte kan ChatGPT og annen teknologi være løsning på det? Ja, så vi visste jo ikke helt liksom, hvor mange som er interessert, eller hvor
ut på at det kommer til å bli det. Men nå har vi altså hatt det svulstige målet om at innen, i løpet av våren så skal, så sier alle, i hvert fall så mange som mulig av de ansatte på Nordic Rig, der det cirka 100 lærere, eller 100 ansatte, og alle de skal, så mange som mulig skal i hvert fall mestre grunnleggende bruk av KI. Ja, Tobias, du sier beherske bruk av KI. Hva legger du i det uttrykket? Ja, godt spørsmål. Det jo litt vagt, litt vagt, kanskje litt vagt begrep, men for å forsøke å konkretisere litt, så utforsker jeg da jeg og han, Joakim, måten det å bruke skreddersydde systemledetekster til ChatGPT som utgangspunkt for elevaktiviteter. Så for eksempel da, i starten av religion og etikk i år, som jeg underviser i to klasser, så lagde jeg en sånn forkunnskapstest, der jeg skrev inn, liksom, du religionslærer, og bladibladibla. Bla, bla. Jeg delte disse innleggene på Facebook-gruppen og på LinkedIn der, for en tid tilbake. Nok så lang prompt, systemløde tekst, og i det så var det da 10 spørsmål, veldig basic, sånn som, hva tror kristne på, hva tror muslimer på, hva karma i buddhismen, liksom sånne ting. Og så fikk eleverne den. Og det funket overraskende bra. Så jeg tenker at det var et sted vi kunne begynne da, det å lage egne systemledede tekster, var både allsidig, men nok så presist og spissa. Og føye seg inn i, ja, sånn som lærer allerede underviser, vi gjør de oppgaver, vi stiller de spørsmål, vi gjør alle disse tingene her. Så du kan egentlig bare liksom, det du hadde tenkt å lage til en oppgave i Teams eller i Slurn, eller hva man den bruker, kan du egentlig bare rulle liksom elta inn i den systemledede teksten du lager. Så det det som målet da, at alle i hvert fall skal føle seg, har forstått det konseptet, og enten føler seg skikket til å lage egne, for eksempel på NDLA sin robot, eller å sende bestilling til meg eller han Joakim da, sånn at vi kan bruke skolen sin chatbot-tjeneste til å lage forskjellige tilspissede botter og sånne ting. Så det er derfor det vi ønsker å starte av. Det er litt avansert, men ikke så avansert i at ikke folk klarer å begripe det og komme i gang med det. Og da, jeg bare sier, nå har dere jo holdt på nesten et halvt år, nesten, eller i hvert fall kommet i gang med det. Har dere liksom, nå nevnte du et eksempel, det med å komme i gang med et nytt fag, og at det på en måte da, i stedet for at eleven bare gjør en del oppgaver, så gis jo egentlig oppgavene til språkmodell, og så, sånn som denne ledeteksten du har lagt fungerer, så er det jo det at eleven blir spurt, og så vil jo KI-en prøve å oppsummere det de faktisk sier at de kan om dette. Så de får en slags formativ tilbakemelding om at utifra det du har svart nå, så ser det ut som du kan dette, men du må kanskje også se litt mer på dette. Og det er for så vidt også et utgangspunkt for dette temaet. Ja. Men har du liksom andre eksempler på det dere har nå avdekket, eller eksempler på eksisterende pedagogiske utfordringer der dere liksom ser hva neste steg der KI kan være med? Jeg kan snakke litt om hvordan vi har liksom strukturert det her under forløpet. For vi har jo veldig mye lyst til å gjøre, men 20% av stilling, i hvert fall når du jobber som lærer på å si, er ikke så veldig mye. Men hvis vi tar det eksempelet med disse systemledetekstene, altså, der så sukker jeg ikke utgangspunkt i et problem nødvendigvis, men det elevene mine sa til meg underveis var at vi tenker mer over det vi skriver når vi svarer på oppgaver på denne måten. Så da kan det jo tenkes at vi har snublet over en løsning på problemet. Elevene engasjerer seg kognitivt ganske lite eller overflødisk med skriftlige oppgaver. Men så vi har prøvd oss å legge opp året i det vi kaller for sløyfe, eller loops, som er en slags enhet på cirka 4 uker, der en uke går til planlegging, 2 uker til implementering, og en uke til evaluering. Nå nærmer vi nok evaluering av den første såkalte loopen. Der bruker vi ikke ChatGPT, men det er altså noen elever ved skolen som er nye i landet og ikke kan norsk, og så vidt kan engelsk, men som går i vanlige videregående klasser, og som må integreres både sosialt og pedagogisk. Og da tester vi ut sånn simultantekstingsprogramvare, der det er en mikrofon på læreren, Bluetooth som er koblet til elevene sine laptopper, da de får teksting simultant på sine maskiner mens læreren snakker, i tillegg til andre oversettelsesprogrammer da. Så det er, og det er utfordringer, elevene klarer ikke å ha for svagt dårlige kunnskaper til å delta i undervisninger, og mens de lærer seg norsk, de lærer ganske fort, så er de da bruker med ulike typer oversettelsesprogrammer av det. En annen ting vi utforsker det og bruker det for som skrivetrening og som veiledning i skriveprosessen, det var utgangspunktet elevgrupper
En gruppe av elever, det de som har enten ADHD eller autismespektrum-diagnoser. Og det de elevene gruppe og elevene har til felles, noen har jo begge deler, begge diagnosene samtidig. Og de har til felles at de takler tvetydighet ganske dårlig, og sliter med å komme i gang med skriveprosessen og fokusere. Så da skal vi begynne å utforske om det å lage skreddersydde sånne systemledetekster som veldig spisse og tydelige veiledere i skriveprosessen klarer å rydde opp i der de sliter å komme i gang, rydde opp i tvetydigheter, som en slags interaktiv skriverammer, rett og slett. Det er jo allerede kjent at skriverammer for disse elevene er kjempeviktig. Men skriverammer svarer deg jo ikke på hva du skriver. Så kanskje den umiddelbare feedbacken fra ChatGPT eller andre språkmodeller kan hjelpe de elevene å komme i gang. Så det er det som er på implementeringsstadiet nå, og så skal vi sikkert evaluere det om en uke eller to. Ja. Og tredje da loopen blir da disse her system, skreddersydde systemledetekstene. Og så går vi har nylig hatt en ganske stor survey blant alle ansatte gjennom Forms, der vi spør om alt fra undervisningserfaring, fag, bakgrunn, om de har prøvd KI i klasserom eller ikke, og så videre og så videre. Og så har vi valgt ut en gruppe av de som er uerfarne, men interesserte, og gitt de en sånn veldig basic innføring i hvordan lager egne systemledetekster. Om et par uker, nå så de fått det i lekse, og testet ut det her i egne timer. Og om et par uker så skal vi gå igjennom det her for hele personalet, og da har vi forhåpentligvis noen vitnesbyrd, alt det på å si, av de herrene som kanskje har prøvd det selv, og sitte igjen med positive og negative erfaringer. Noen har allerede kommet i gang, og har sagt at ja, noen ganger funker det kjempebra, andre ganger funker det ikke så bra, at klassen bare driver å holde og teste grensene til chatbotten og litt sånne ting. Tobias, du sa innledningsvis den første loopen din. Jeg er litt spent på hvordan har dere kommet så langt i den første loopen at dere har begynt å oppsummere. Jeg har nemlig også prøvd denne her en del, denne med oversettelse direkte. Mm. I en treårsperiode så har jeg undervist universitetspedagogikk på Universitetet i Bergen, og til min store overraskelse kunne jo ikke alle studentene og lærerne der borte, de kunne ikke norsk, men jeg ville undervise på norsk. Så jeg underviste jo på norsk med oversettelse det språket de foretrakk. Og så brukte jeg ganske mye tid på å snakke med de studentene etterpå om deres læringsopplevelser, som var delt. Har dere kommet så langt at dere har evaluert om dere synes dette fungerer eller ikke? Nei, vi skal i gang, skal hukke tak i de nå neste uke blir det vel, og se om vi får høst noen erfaringer. Det er mest den kollegaen min som er mest involvert i den, for han har undervist for noen av disse elevene nemlig. Men nei, jeg er spent på hvordan det synes å fungere. Men det som jeg liker veldig godt, så, og du nevnte dette for meg på en stund siden, Tobias, altså som gammel skoleleder, som jeg av og til ikke må glemme at jeg er, så synes jeg på en måte at denne måten å nærme seg utfordringen på med ny type teknologi, altså noe nytt i skolen, er jo veldig sånn en veldig god måte å gjøre det på fra mitt perspektiv. Og det er jo på en måte også denne åpenheten om at, som jeg pleier å si i forhold til KI også, du må begynne å leke med det, altså det er den der, hei, vi har en utfordring, kan vi bruke KI til å få løst denne utfordringen? Og så er egentlig svaret, vet ikke, la oss prøve. Mm. Og det er jo på en måte også den åpenheten som ligger i det neste da, at det er helt greit at det vi prøvde ikke virkte. Ja. Det er jo på en måte sånn, da legger vi det vekk. Eller så gjør han jo for så den der iterative prosessen med å si, dette funker ikke akkurat, men kanskje hvis vi endrer den prosessen der, så kan det fungere bedre, for jeg har enda tro på det. Men vi endrer noe, og så prøver vi dette videre. Og hvis det bare overhovedet ikke fungerer, ok, nå legger vi det vekk. Men da er jo neste egentlig det nesten vel så viktige, hvis det fungerte. Mm. Altså, hvordan samler det inn og lar det eventuelt bli en del av liksom denne felles profesjonsprosessen, erfaringen da på en skole. Det er jo derfor vi jobber disse looperne, eller så det finner jeg ganske korte. For da kan vi teste ut en sånn basic idé, sjekke funker det eller funker ikke, kanskje det både funker og funker ikke. Ja, da kan vi jo si noe om under hvilke omstendigheter det funker og funker ikke. Men det kan jo, som en forlengelse av det da, kan jeg jo si at litt av liksom ambisjonen til meg og Joakim bak det å jobbe på denne måten med å ta tak i det som allerede eksisterende problemstillinger. Så vi prøver så godt vi kan for det første å unngå hele kjernedebatten i skolen.
Og ja, ikke så mye annet enn fordommende til tider. Men som mulig å understreke at det handler jo ikke om teknologien i seg selv, men det handler om et litt mer sånn holistisk eller økologisk, om du vil, perspektiv på at teknologi brukes alltid i en spesifikk kontekst med visse aktører og under noen, for å bruke det ordet, sosiokulturelle omstendigheter. Ikke sant? Mm. Så teknologi, du kan nesten ikke snakke om teknologi som sånn isolert. Nei. Uten å gå på en smell i et hjørne retorisk sett, eller gå på en smell, eller være litt sånn hyperbol og overdreven. Det synes jeg jo diskuten rundt teknologi i skolen generelt har vært. De er veldig sånn overdreven og nesten utopisk. Og Ja, altså, jeg tenker på det som en forlengende. Egentlig denne oppskriften som dere nå har lagt til grunn, er jo da noe jeg kjenner igjen fra 2002, når jeg ble skoleleder i Randaberg, og på en måte vi begynte å rulle ut det digitale i en førselstegn, som jo jeg ikke sier lenger, og egentlig ikke sa da heller, i den forstand at det er ikke det digitale med rullud, det er ny teknologi som kommer inn i skolen, og ny teknologi kan være veldig mye forskjellig. Og det er liksom en fellesnevner i det, det at det er noe nytt, altså et nytt artefakt vi velger å trekke inn i undervisningen vår som lærere. Vi har aldri brukt det før i denne konteksten, og den eneste måten å på en måte finne det ut hvordan dette virker, er jo at vi bruker vår didaktiske kunnskap som de profesjonelle lærerne med, eller fagfolkene med, og ser hvordan kan vi bruke dette artefaktet til å gi elevene våre bedre undervisning i forhold til det vi vet at det er målet for fagene våre. Altså at det handler om faglig bruk, og da er jo egentlig den oppskriften dere gjør nå, den kan jo brukes på alt i den forstand. At oi, da har dukt opp en ny type tavle, oi, da har dukt opp en ny type pult, det har dukt opp en noe, og det er egentlig en sånn, der kan vi bruke dette i skolen? Ja, men la oss sette det i system, og se om det løser noen av de utfordringene vi har, eller de tingene vi gjør på en enda bedre måte i forhold til det som jo vi som fagdidaktikere vet er målet at elevene skal være med og komme frem til slutt. Og det er derfor det er så viktig å være observant og oppmerksom på den konteksten en ny teknologisk greie rulles ut i. Er det ikke Marshall McLuhan som har sagt noe som så at hvis du introduserer en ny teknologi inn i et medieøkosystem, eller kall det hva du vil, så sitter du ikke igjen med det gamle systemet pluss noe nytt noe. Du sitter igjen med et helt grunnleggende nytt økosystem. Og sånn er det jo med klasserommet også, ikke sant? Når noe nytt rulles ut, så er det jo ikke bare at, oi, nå har vi denne teknologien, og mens alt annet er som før, du sitter igjen med noe grunnleggende nytt system, så altså, alt blir påvirket når for eksempel ChatGPT enter banen. Men det er vanskelig å snakke om endring i læring og undervisning sine betingelser, som bare som en konsekvens av denne enkelte teknologien, ikke sant? Forskning på læringsteknologi, og i hvert fall spill i skolen, har jo vært veldig sånn essensialistisk, der man tenker at trekk ved spillbasert læring, som for eksempel motivasjon, skal være en slags essens, en del av spillet sin essens, spill i seg selv, gjør læring mer motiverende og engasjerende. Funker jo ikke sånn. Motivasjon og gøy, moro er noe som oppstår i situasjonen der et spill brukes, eller ikke oppstår. Når folk da sier at ja, vi har lite forskning på ditten og datten, eller forskning sier ditten og datten, så lurer jeg på, når man påstår at forskning på teknologi i skolen viser at teknologien har den effekten, da blir jeg kjempeskeptisk. Og det er fordi at, i hvert fall en del forskninger på spill som jeg har lest, er veldig sånn kunstig. Den er veldig designbasert. Og med det mener jeg at noen forskere kommer inn og har en fiks idé, ja, skal vi teste dette spillet her mot dette læringsmålet. Og så kommer de inn og overskriver lærerens pedagogiske og didaktiske stein fullstendig, og la egentlig i praksis spillet og forskningsdesignet erstatter det de fagdidaktiske designet. Ja. Og så gjør de en pre-post kunnskapstest, eller et skyldrapporteringsskjema, og så konkluderer de med at ja, tallene gikk opp, så derfor funker det. Men når forskerne tar med seg sin tekniske innsikt og går, og tar med seg utstyret sitt og går, så har de ikke endret noen ting. Og det har ikke gjort noen funn som er valgyldige i en autentisk setting. Nei, og det er jo der vi er jo egentlig det som jo med denne podcasten handler om. Og det er jo der KI også står litt i denne samme faren for å på en måte
så blir sett på med at KI i seg selv, selv vil gjøre noe. Mm. Mens det på en måte igjen da, så husker den at det, nei, KI i denne settingen, hva kan det brukes til som vi ser at brukt i denne, dette rammeverket, så vil det løse eller bedre noe som er, men det vil gjøre jo ikke det i et vakuum på noe som helst vis det heller. Mm. Nei, og så er det, det den forskningen, jeg vet ikke om dere har lest den Gunnar Grepperud sin som å koke suppe på en spiker. Nei. Anbefales. Det stod også en rapport om, om grunder, og han tar grunder i oppgjør med liksom evidensen for altså læringseffekter av teknologi da, basically. Og, og skriver da det at de fleste sånne store studier finner at jo da, teknologien i seg selv, quote on quote, hvordan det betyr, har en effekt hvis det blir brukt som et substitutt, men enda større effekt hvis det brukes som et supplement. Og vi får nå ut at undervisningsmetoden som teknologien blir en del av, har jo mye større effekt. Ja. Så det som avgjør hvor godt elevene lærer, ikke, det er jo undervisningsdesign og, og metoder. Mm. Og ny teknologi kan åpne opp for nye typer fagdidaktiske design. Og, det er jo, og læringsaktiviteter. Men de, det er jo de i så fall vi må studere, og ikke minst studere, det ene er jo in, det pedagogiske designet du har planlagt, men noe helt annet er jo det som skjer i praksis. Mm. Jeg har hørt disse kollegaene mine som fortalte at jo da, system, de har skrevet seg det, religionsbottene funker fint i noen klasser, funker helt elendig i andre klasser. Mm. Og da kan du egentlig ikke konkludere med noe hvis det så forskjellige resultater i så to forskjellige kontekster, annet enn at det kommer an på. Det ble jo en sånn anekdotisk bit, men av og til du nevnte dette med at spill som motiverer litt for sang i seg selv, at av og til så har jo jeg også opplevd, og det gjelder for sånn KI også, at det elevene synes ble inspirerende og interessant, oppstod etterpå. Ja. Etter de var ferdige med å spille. Altså at selve spillingen, det var en sånn ja da, men så er det jo selvfølgelig da etter lærerdesign og hva vi legger opp til, at det denne opplevelsen med spillet, eller opplevelsen med KI-dialogen, kall det hva det vil, det den blir brukt til i etterkant, som egentlig skapte interessen og engasjementet og motivasjonen for å jobbe faglig med det. Mm. Fordi at det er jo ikke, som du sier, det er jo ikke alltid at selve teknologien og bruken av teknologien i seg selv er bærer av det som på en måte skal redde undervisningen i en førstein. Det blir jo det der designet, og dermed kan du på en måte også få en sånn opplevd utsatt at det brukt på en god måte, så kan du også på en måte få effekten som du har lyst på i etterkant av selve bruken av teknologien. Mm. Men et spørsmål som jeg jo for så delvis har stilt allerede, men som dere jo jobber dere frem mot. Når dere finner alle disse gode tingene, hvordan vet dere at det blir brukt og kanskje også delt videre? Egentlig sånn opphengt i delingskulturbiten. Ja, vi har jo på Norge så har vi mandagsmøter hver mandag. Altså først så skjer hver mandag morgen at vi har en fellesmøte fra kvart over åtte til kvart på ti. Nei, til halv ti. Halv ti er det kaffepause, den er heldig. og da, noen ganger er det fagmøter, andre ganger så møtes vi alle i det store auditoriet. Og det er der vi nå, om et par uker, så skal vi jo interpresentere det for alle lærerne samtidig. Ja. Og så altså, måten, jeg håper jo at dette går litt samme retning som det spillet i prosjektet på Nordgrig gjorde. Da jeg og vår kompan og venn Alexander Husøy begynte som spillpedagoger på Nordgrig i, det var vel 2013, tror jeg, rundt der. Så har jo spill på mange måter der KI er i dag. Mm. Det kom litt lenger, men ikke så mye. Det var en snakkis, men det var ikke noe som mange brukte, og vi hadde egentlig ikke så mye klokt å fare med. Men vi hadde jo langtidsmålet at dette skulle bli en litt sånn nøytral del av ordinær undervisning og planlegging. Og nå, 10 år senere, så har nesten veldig mange lærere brukt spill på et annet tidspunkt. Det er ikke noe sånn nytt og skummelt lenger. Og folk planlegger ting på eget initiativ. Altså jeg og Alexander hadde jo som mål at ja, spillpedagogen sitt oppdrag må jo på sikt gjøre seg selv unødvendig. Mm. Så jeg har kollegaer da, faktisk bare som et eksempel. Da. Kollegaer, godt voksen, som ikke gamer, men som gjorde, som spilte The Last of Us med klassen sin. Fordi at hun likte tv-serien, og så fant hun ut, ja, den er jo basert på et spill, kanskje vi skal gjøre adaptasjonsanalyse av spill og tv-serie. Hun kan ikke gaming, men norsk lærer, hun kan adaptasjonsanalyse. Ikke sant? Mm. Og elevene kan gaminga. Så de gjorde det på eget initiativ.
Og vil nevne, for 10 år siden var denne samme læreren dypt skeptisk til all form for gaming I klasserommet. Fast forward, 10 år, så gjorde det på eget initiativ. Og det gjorde vi bare at det bare ble en sånn, bare en nok, vi delte nok eksempler I nok fagområder til det ble en sånn, til det ble institusjonelt stabilt, for å bruke det ordet. Mm. Og vi håper jo at det litt det samme vil skje med bruken av språkmodeller I første omgang, at det blir en slags snakkes på de forskjellige fagmøtene, at folk deler litt sånn, de uformelle delingsanreglene kjempeviktige, kaffepelsen ja. Og benchpelsen ja. Og sånne ting. Så bare nok ting begynner å rulle og gå, bare en kritisk masse av lærere I de forskjellige fagkretsene bruker å gjøre ting og snakke om ting, på kontoret der I kaffebøsene og sånn, så vil det sette seg etter hvert. Spillgreier har tatt tid, altså det har tatt det 10 år for at det skal komme her. Så vi kan ikke rushe dette her, men vi kan vise gode eksempler som lærere kan nikke gjenkjennende til, og kan viktigst av alt se for seg selv bruke på et tidspunkt. Ja. Så da forrige mandag, det mandag denne uka her, det hadde kjapt, var det vel, kjapp gjennomgang for en gruppe på 20 og noen lærere, så var det, gikk mange kjapt umiddelbart I gang med å lage egne sånne ledetekster, og spør, Tobias, kan du legge denne her inn på chatbotten til skolen? Og så gjorde jeg det, og så samme dag så testet de det ut. Ja. Så, ja, og viser gode eksempler på praksis, rett og slett, tror jeg veien å gå, og så vil word of mouth, liksom, begynne å gå. Den veldig... Jo, men det... Det en usystematisk måte å gjøre det på, men det en veldig organisk måte å gjøre det på. Det der igjen, gammel skoleleder rykker inn, den ikke usystematisk I denne forstand at dere to stykker som har fått 20% ved det ene å gjøre dette. Ja, det sant. Det sant. Og at dere har jo en ledelse som jo sånn sett backer dere opp med å si at dere skal presentere dette på mandagstider. Mm, ja. Eller som de legger jo strukturen for at denne delingen skal kunne foregå. Og at det jo på en måte en av de viktigste tingene hvis du og kollegaen din hadde bare 20% å putle for dere selv, og en ting å bare lufte det i en pause, så vil det jo føle seg nå bare bli ildsjelende som ender opp med å bruke det, at du ikke får rammet det inn som en del av et slags rytme i skolehverdagen. Mm. Kan ikke gå litt mer inn på det, Tobias, for det muligens en selvfølge for dere, men altså, Norda Grieg jo kjent I Norge som en av de mer fremoverlente videregående skolene I forhold til bruk av teknologi. Hva liksom rammene, hva mandatet deres I dette Min erfaring I kompetanseheving I skole, så det jo tid som alltid den fraværende ressursen vi mangler på en måte. Hvordan på en måte sikrer du deg og ledelsen at dere får med alle? For det første så står det I skolen sin utviklingsplan. Det flere punkter på den. På det nytte av året at pedagogisk bruk av KI står I utviklingsplanen til skolen, så den forplikter jo alle seg på en måte til å følge. Men jeg kan jo igjen nok en gang spole tilbake til spillprosjektet. Da var skolen ganske ny, den var ferdig I 2010, og da hadde de som en eksplisitt målsetting om at spill, det var noe vi skulle bruke. Men ledelsen satt seg I det målet, de hadde ikke penning på gaming. Men de hadde en rekke unge relativt nyutdannede lærere, hvor jeg var en av de, som gamet en del. Så vi fikk liksom igjen nesten blank og fullmakt. Gjør det dere har lyst til å gjøre, så lenge det liksom, dere kan gå opp for det pedagogisk. Trenger dere litt ressurser, noen penger til spill og sånne ting, så skal dere få det. På sikt så fikk vi jo både der spillpedagogstillingen, og vi fikk det gamingrommet på skolen, som vi hadde I 2014 eller 13 tror jeg vi fikk det. Ganske kjapt I alle fall, så kom det på plass. For det jeg og Alexander sa at dette trenger vi. Men en kombon av en ledelse som backer deg opp, og som har ambisjoner, men som samtidig har tiltro til deg at dette fikser du, for dette her kan du liksom gjøre det som du føler funker, det var det som hjalp å stable spillinnsatsinger på beina, og, og litt det samme da I ferd med å skje med bruken av KI. Men så går jo planleggingsdager til dette her, om fagmøter går til dette her, fellesmøtene, mandagene går til det her, mitt team går til dette her, og så videre og så videre. Så det liksom, ja, det satses, det veldig mye annet som skal inn, og det mye annet som står I utviklingsplanen, inkluderende og trygg skole for eksempel, et satsingsområde. Så ja, det jo logistikken som problemet. Og trikset da, og som jeg har veldig tro på, å gjøre det til en del av de aktiviteterne lærere må gjøre uansett. De må uansett planlegge undervisning, de må uansett ha fagmøter. Og hvis det her kan bli en slags naturlig del av den biten, så tror jeg mye gjort det blir en slags synergieffekt mellom det jeg allerede bruker tid på så det ikke blir en sånn helt ny greie som kommer veldig ovenfra og ned som jeg vet at mange lærere stritter veldig imot da. Ja, og jeg tror også at det som dere har valgt som innfallsvinkel også vil gjøre det enklere enn spillbiten altså biten var så ny
at den løste på en måte ikke eksisterende utfordringer. Den ga egentlig mer et sånn større mulighetsrom til, altså egentlig vel en av de første tingene som Alexander trakk på ham, var jo det oppleggene hadde gone home. Der han på en måte brukte et spel i stedet for en novelle til tekstanalyse i engelsk. Så der er det jo på en måte at du bare utvider repertoar i forhold til artefaktene du trekker inn. Men her så har dere jo som en utfordring, det en sånn, hvordan kan denne teknologien være med å løse et allerede eksisterende problem som må løses? Ja, for edtech er jo ofte løsninger som leter etter problemer. Ja, jo men det er også tenkt som en motivasjon, som du nettopp sa. En del av suksessfaktoren er på en måte å finne det punktet der læreren må gjøre uansett. Altså den typen planlegging som må gjøres uansett, den typen oppgaver som må løses i klasserommet uansett, den typen undervisning som uansett måtte foregå i et klasserom, helt naturlig og uten KI. Mm. Og så hvis da KI kan komme inn og på en måte være med og gi en bedre løsning på denne utfordringen, eller forenkle løsningen på denne utfordringen, så vil det være veldig, veldig besnærende på en måte å si det, hei, vi har faktisk noe som kan letta din hverdag som lærer, eller forbedre din hverdag som lærer. Mm. Ja. Ja, for det er viktig å på en måte holde tunge rett i munnen når vi snakker om, ja, hva i skolen, ja, for hva betyr nå en gang det? Skoler inneholder jo mange forskjellige aktiviteter, og så videre, ja. Og videre. Så hva i planlegging er jo noe helt annet enn hva i som at elevene sitter og putler med hva i, for eksempel. Og jeg har brukt hva i til begge deler. Men altså, som et sidespor, så har du det her en hva i og juks problematikk. Ja. Problematikken som jeg og Joakim prøver å på en måte, ja, vi anerkjenner at det er jukseproblematikk knyttet til dette her, men det er liksom beside the point, altså det er en annen debatt. Jeg vil ikke at den skal liksom infisere det, altså vi er opptatt av læring og, ja. og legge opp gode betingelsene til rette for at elevene skal lære, og at de for eksempel tenker nøyere gjennom det de skriver, som et par av elevene sa til meg når de satt med det her religionsforskudd for kunnskapstestbotten, at oi, nå jeg hadde en sånn runde med det etterpå, og da sa de, ja, vi tenkte mer over hva vi skrev før vi skrev det, for de visste at de fikk feedback, ikke sant, og at det var ikke bare noe spørsmål på et ark, eller spørsmål på en oppgave i et learning, eller Teams, eller whatever. Og da har du jo, da er jo denne måten, løsningen med å ikke, og da er det jo plutselig ikke juks lenger, da er det noen som hjelper de å lære. Så vi må ha mange parallelle diskusjoner her, og så er utgangspunkt i de forskjellige aktiviteterne som foregår i skolen, og jukseproblematikken er jo knyttet til vurdering, eleven, ja. Lærernes karaktersetting, ikke sant? Men læring er jo noe annet enn vurdering, ikke sant? Ja. Så vi er opptatt av læring da, først og fremst, og hvordan det her kan brukes konstruktivt. Og, det ikke, og igjen, derfor vi ikke tar utgangspunkt i teknologien som sånn, men altså utfordringer som det som lugger for læring, som står i veien for læringer, rett og slett. Tobias, jeg vil tilbake igjen, for jeg følte ikke helt du svarte på spørsmålet ditt, selv om du svarte på mye. Du nevnte jo i sted, altså spørsmålet mitt, hvordan former alle, og du nevner jo at du hadde 20 lærere med på en workshop tidligere i uka. Mm. Min erfaring er at alt som ikke må gjøres, på en måte blir satt til side fordi man har en så travel hverdag. Til morgen i dag så hadde jeg en spennende samtale med Risør videregående skole, der de faktisk de ville ha noen tips til dette her, og mitt klare tips i så henseende var jo også å lage rett og slett obligatoriske oppgaver på en del ting, slik at du på en måte sikrer at du får med deg alle. Har dere mekanismer som gjør at dere får med hele laget og ikke bare frontrunnerne? Ja, for det var det som var litt målet i den her surveyen som vi delte ut til alle ansatte. Det var ikke alle som svarte, jeg tror vi har 76 svar på den, der vi kartla blant annet undervisningserfaring, generelle holdninger til KI, hvorvidt jeg har brukt eller ikke, og så videre. Og den der første workshopen var de som er positivt innstilte, men uerfarne. Ikke har brukt det mye selv, men du var giret på å lære mer. og ambisjonen var jo at, håper jeg at de i løpet av de neste par ukene skal prøve det ut litt, kanskje bare i en time, og som senere da har noe å dele med resten av kollegiene, når vi da senere presenterer det for alle. For hvis bare jeg og han Joakim står og messer om det her, så blir jo mye plutselig, ja, dere er unge og teknologiinteresserte, selvfølgelig får dere det til. Så vi vil ha en litt bredde i litt mer bedre representasjon blant lærere, som har prøvd å bruke det i forskjellige fagkretser. Men tilbake til det, og
Altså, de må, lærere må få lyst. De må bli, for å bruke det ordet, indre motivert. Mm. Og få lyst til å teste det her ut i sin egen undervisning på en måte som ikke virker som mye pes, og som ikke innebærer at de må sette seg inn I masse ting. Det derfor, ja, på sånn litt av tiden til 20% stillinger jo for eksempel, og ja, når de har lagd ledelsekster, det det par som har gjort allerede, så legger jeg den inn, og så gir jeg det en link, som de kan bare slenge ut på Teams til eleverne sine. Og da det minimalt med PS for lærerne, og de, men gevinsten det da forhåpentligvis opplever som ganske høy. Men de må, men det var ikke alle da, men det var ganske mange som ledte seg litt fremover, og var liksom, jaha, men dette her kan liksom, du så at de drev oss, og de fikk da en halvtime til å prøve å lage sine egne tekster. Og mange av de ble igjen, anekdotebevis, men fikk inntrykk av at her var det ikke så mange som lette seg bakover og la armene I kors. Men tvert imot så så de for seg dette kan noe nyttig. Og hvis du viser at de har en gevinst der et sted, så mistenker jeg at viljen til å komme I gang vil bli mye større. For igjen, det her, det må jo ikke bli sånn, vi skal bruke KI for KI-en sin skyld. Det kan ikke bli sånn. Vi nødt til å vise læreren at her det faktisk noe, her kan dere faktisk få noe ut av det. Her det noen som kan lette om ikke lette arbeidsbyrden deres, så I alle fall hjelper dere undervisningen til å få med elevene, for eksempel. Eller, og variere undervisningen deres, eller hva det måtte være. Og da har du hukket tak I folk. Da folk interesserte. Og da de mer åpne for, både for fremtidige erfaringer, og kanskje litt mer åpne for å gjøre det som eventuelt ikke måtte være så gøy. Eller litt mer pes, og så videre, og så videre. Så baby steps planen her. Det som jeg lurte på, jeg tenkte på å nærme oss litt sånn avslutningen, fordi du nevnte jo at du hadde lagt ut noen av disse ledetekstene på Facebook-grupper, hvor vel også denne podcasten blir blant annet ChatGPT I skolen heter det. ChatGPT I skolen greier. Men jeg vil jo bare også, siden det en anledning for det, altså nettstedet cc.tenkemotoren.no, som dette gratis tilbudet som for så vidt jeg har lagt, som alle kan få lov til å bruke, for det ikke noe passord eller noe sånt, der har jeg lagt inn noen av de. Mm. Så finner du den der ismannen, ja. Systemteksten din, den ligger der, og så hvis den klikker på det ikonet som sier få se alle prateroboten som har fått et oppdrag, der vil du også finne den du har lagt I samfunnsfag og den du har lagt I religionetikk pluss litt sånne til, så jeg tenkte at det dere som lytter til podcasten, hvis dere går inn på cc.tenkemotoren.no så vil dere finne prateroboter med det oppsettet som, som Tobias da har vært med og lagt der dere kan teste det ut litt selv, og der står også ledeteksten, så hvis dere har lyst til å liksom ta av gårde med ledeteksten, så regner jeg med det greit for Tobias en del. Ja, ja. Og prøve det ut hvis dere har deres egen løsning, eller dere kan prøve det ut I CC-tenkemotoren hvis du har lyst til det. Kan vi ikke snakke litt om akkurat det der praktisk, hvordan man får til akkurat det, for før vi begynte å spille inn, så snakket vi litt om en del av sin sammenlignet med det løsningen som vi har, som en WordPress-plugin som heter AI Engine. Det mye erfaring av begge deler utfordringer og muligheter. Det fine med NDLA sin at det lett, altså hvem som helst kan lage egne ledetekster, men det veldig knotet til å ta vare på de og gi de til eleverne. Og det dumme at når eleverne skal få den, så det en fil de må laste ned og laste opp til NDLA, og da får de se ledetekster, det ikke jeg så fan av. Da forsvinner litt av magien på en måte. Mens det en WordPress-plugin, da må du jo ha administratortilgang, og det ganske knotet til å lage de der. Så ikke om det finnes en god middle ground på noe vis, eller best av to verdener? Altså nå finnes det en litt lettere måte å gjøre det på I WordPress, den AI Engine, som vi kan snakke om en gang etter podcasten. Men det sagt, så jo for så vidt vel sikt, de som lager feide, de jo I gang med å pilotere nå deres IK, nei, KI chatbot, eller KI chat tror jeg bare den heter, sikt til en løsning. Og den vil for de kommunene og skolene som velger å kjøpe den, lette en del av den jobben der, for der kan alle som bruker lage sine egne systemledetekster, og så skal det kunne deles veldig enkelt innad I systemet via klasser og grupper, eller bare via en lenke, men innad I systemet. Så der det jo ting som skjer da, for å si det sånn. Men det bra. Lagt en god løsning som skal på en måte passe på hele utdanningssektoren som sånn. Mhm. Jeg kan jo fortelle at hvis jeg startet opp et prosjekt sammen med Sikt I forrige uke, som vi har kalt KI som støttestruktur for læring I nettbaserte studier. Og der noe av det vi ønsker å få til I prosjektet, sannsynligvis god tid fram, da. Det jo sånn lavterskeltilbud, der på en måte en lærer skal kunne lage en chatbot,
men også träna upp och få indexerat ett type en bokartikel en text du har skrivit själv och också kunna snacka med texten. Men vi är nog lite fram. Jag kan inte svara på något. Jag må ofta stötta mig till Odin när jag ska lage såna ting själv. Så jag tror innan ett år kanske mottalt så är vi på lite sån enklare lösningar och det ska ju sägas att Osloskolan har ju allerede laget detta här. Så Osloskolan har ett väldigt gott brukergränssnitt på KI Osloskolan där på måte läraren och också eleven kan lägga in systemledet texten och så har det ett väldigt förnuligt gott system där de på måte distribuerar de systemledet texterna de chatbotarna till de klasserna de undervisar. Jag tror verkligen att det här är det väldigt mycket goda erfarenheter som ligger till som vi får ta till gode och gör. Jag tror skräddarsytt systemledet texter kan man få väldigt mycket ut. Jag tror det är en väldigt hensiktsmässig måte att starta på och bruka språkmodeller I skolan för att då får du både flexibiliteten och allsidigheten som ChatGPT har. Eleverna får personlig tillbakemelding på det de har skrevet, men de får bli spurt om det samme, sånn som den her religionstestbotten. Alle fikk de samme 10 spørsmålene, men jeg skrev ganske grunnige instruksjoner og finpolert ganske mye selv, at det må hjelpe dem på vei hvis de litt usikre, men det må ikke gi dem svaret på forhånd, og hjelpe dem til å tenke. Og så gir han de en rapport helt på slutten om hva de fikser, og hva de godt kan øve mer på. Og det fikk jeg inntrykk av at det var veldig nyttig for eleverne, fordi at de ble utfordret litt til å tenke over hva de selv allerede kunne, og eventuelt når de fikk klarne opp I forskjellige misforståelser. Noen skrev for eksempel at første spørsmålet hva religion, og så skriver noen troen på guder, og så sier chatbotten, ja, buddhismen, der har man ingen guder, for eksempel, og ja, sånne ting. Så jeg tror det mye bra ting å hente her, altså. Jeg håper dette her blir, det kommer gode systemer for hvem som helst å komme I gang med dette her. Og det, så blir jo det å lære seg å lage gode ledetekster I egen kunst I seg selv etter hvert. Da tenker jeg med runde av for I dag med egentlig den, og si takk til deg, Tobias, for at du har vært med. Og det vi jo har snakket om I dag jo egentlig det, hvordan kan vi sette ny teknologi I bruk på skolen på en konstruktiv og god måte, og der dere da på Nordahl Grieg har et eget prosjekt gående I forbindelse med DECOM, om hvordan å bruke KI som en løsning på eksisterende pedagogisk problem, og der dere har lagt et rammeverk for hvordan å sette dette I system. Og så blir det sikkert en eller annen diskusjon en eller annen gang senere om at dette utfordringen med at ulike språkmodeller reagerer veldig ulikt på ulike systemtekster. Så med det, takk for I dag, og hyggelig at dere lytter på oss igjen.